Jeg og Kjell Håkon på Hardangervidda. Her har vi vært mange ganger tidligere, men nå skal vi for første gang prøve oss på vårfiske, så det her gleder vi oss veldig til. Dere skal få fisketips, og få se flott natur og et rikt dyreliv. Men vi må begynne på begynnelsen. Og historien starter en sen kveld i begynnelsen av juni. Vi har krysset Møsvann med båt, men kommer oss ikke av gårde fra Mogen før 9 på kvelden. Full av optimisme har vi tatt fatt på stigningen mot Mjørgevann. På veien tar vi oss tid til å stoppe og se på noen av fossene i Kvenna. På denne tida av året vannføringen veldig stor. Det imponerende å se på, men kan også by på problemer. Vi har nemlig planlagt mange elvekryssinger på ruta vi håper å kunne ta. Men vi må tilbake til historien vår. Det nærmer seg nemlig midnatt. Både jeg og Kjell Håkon mener vi har pakket lett, og at formen bra. Men turen oppover føles lengre og brattere enn da vi første gang gikk her for 25 år siden. I alle fall for en av oss. Ja, Øystein, da nærmer det seg. Men nå altså klokka blitt litt av 12:30. Sliten. Nå kjenner jeg det. Ok. Siste innsatt nå. Siste innsatt. Da. Klokka ble 1:30. 1:30. De siste bakkene var tunge, altså. Ja. I morgen blir det tatt storfisk. Rett her nede. Og du kommer til å være så misunnelig. Ja, ikke sant. Så får vi se om vi kommer oss over elva i morgen. Ja, det var ganske mye vann, men ja, vi får se når det blir lyst. Ja. Og så skal vi gå langt. Ja. Vi har pakket lett. Jeg slo det med 6 kilo. Ja, det kjente jeg i dag. Nå det litt sånn på grensa av at man kanskje går litt sulten, og ikke har nok gass til å varme de siste måltidene. Han bare godt av å gå en dag uten mat. Ja. Så det går fint. Nei, vi får komme i posen, Øystein. Yes. God natt. God natt. Hva holder du på med? Nå lager vi frokost, og i år så kjører vi havregrøt i pose. Og da Rema 1000 poser. Vi kjører jo lettvekt i dag, i år. Bruker vi altså bare 1 kjele til både koking og spising. Sånn, kan den stå og godgjøre seg der. Ingen oppvask. Veldig lett. Utrolig lett å pakke. Mat for 4 dager. Det imponerende. 2 kilo mat, 4 dager. Ja. Så det blir litt... Det kan hende at det blir litt lagt på litt. Nå slår jeg kaffe opp i grøten min. Jeg trodde det var kanel. Jeg trodde det var kanel i. Da får vi prøve da. En ny rett. Det blir en ny rett. Det blir altså havregrøt med instant kaffe. Der kan vi tygge det. Ja, det sånn ting blir til, vet du. Ja. Eksperimenter. Det en vinner. Slipper man liksom, kan man kutte ned med kopp, kan man altså ha kaffe og grøt samtidig. Så man har tid og vekt. Det var med vilje. Etter frokost tar vi oss tid til å fiske litt. Vi nå på 1100 meters høyde. Selv om det fremdeles kaldt, fisken i elva bitevillig. Siden vi har lite mat med oss, det en gyllen mulighet til å fylle på matlageret. Har du fisk på? Ja, liten en. Hva fikk du den på da? Det mark, det det som gjelder altså. Vi altså helt ville etter mark. Vi går og tar et eller annet, jeg tror det fjærmygg eller noe som klekker. Det vel fortsatt juni, tidlig juni, isen er akkurat gått. Ja. Så klekker den og de går og spiser det, det bare mark de vil ha. Ja. Så den her tok med en gang jeg fikk ut marken. Ja. Der har vi den. Den størrelsen. Ja, fin fisk da. Ja, det går an å steke de, men det jo ikke akkurat det vi for. Men det gøy da. Ja. Men det rart, det bare marken altså. Ja. Og bare uten søkke eller noen ting, ren mark. Ja. Så går de helt inn til land, og gomler i seg sånn fjærmygg. Ja. Og så kan vi dra de opp.
Er de tynne? Den her var ikke så verst. Jeg fikk en i sted som var kjempetynn, sånn ordentlig vinterfisk. Ja. Da skal vi ned og plukke oss litt fisk i den bitte lille hølen der. Og det vaker så bare det. Det er ganske smått da. Ja da. Hei! Ja, men det var jo fisk det da. Mens vi fisker oss opp skvetta, ser vi samtidig etter plasser vi kan krysse elva. Vi er avhengig av å komme over for å kunne nå storfiskvannene som Kjell Håkon har skrytt sånn av. Chicken out. Ja, vi får prøve et annet sted. Ja, lykke til. Takk. Jeg filmer deg når du flyter nedover. Etter å måtte avbryte noen ganger på grunn av sterk strøm, bestemmer vi oss for å gjøre et siste forsøk på en bredere del av elva, der strømmen er mindre stri. Godt, Øystein. Underbuksa klarte jeg, det er jeg fornøyd med. Det viktigste er tørt. Ja. Nå skal vi opp her, og så skal vi i retning Dargersjåen. Så det er et stykke å gå. Foreløpig været bra. Sist vi sjekket værmeldingen, så var det vel litt dystert ut på ettermiddagen. Kjell Håkon, du er jo godt kjent i det området her. Ja, du har ikke vært der før? Nei, ikke akkurat herfra her. opp. Så har du skrytt av et fiskevann som vi kommer til snart. Ja, det må ikke vi si hvor det ligger. Nei. Dette er mitt gamle område. Så er det litt skummelt da, for de sier jo never go back. Ja. Alle de gode minnene kommer til å bli den skuffelsen når jeg kommer inn her igjen. Vi har vel aldri vært her så tidlig før. Nei. Så det blir spennende. Det. Og så skal vi gå kanskje et par timer til, og da tar vi lunsj ved det her lille vannet. Ja. Så får vi se om det innfrir da, igjen. Ja. Alltid farlig å dra tilbake, det er aldri noe godt råd. Har du hatt en god opplevelse, aldri gå tilbake dit. Så blir fisken, det er rart, men den blir større og større. Ja, med året. Med årene. Den vokser med liksom en liten faktor hvert år. Ja, stemmer. Ja. Så hvis du går tilbake, så får du liksom kalibrert ned igjen den da. Så det er litt dumt, men jeg husker det som fantastisk bra. Ok, ja. Og veldig fint vann, så det, vi går for det. Ja. Og jeg gleder meg veldig. Ja, det blir bra. Vi er nå på 1200 meter over havet. Mens vi går blir været stadig dårligere. Temperaturen nærmer seg null, og det blåser opp. Vi kjenner at vi fort blir nedkjølte, og slår opp teltet for å komme unna vinden mens vi spiser lunsj. Vi skulle gjerne ha kommet oss lenger inn på vidda i dag, men etter vi har spist, begynner det å sludde. Vi tar derfor ingen sjanser og blir værende ved Skarbukjønna til neste morgen. Sov du godt? Ja. Sovna 8:30. Jeg sov ikke så godt. Jeg prøvde å lokke på sånne rype. Du ødela jo hele opplegget. Det var rett før jeg hadde rypesteg på utsiden. Ja. Vi våkner til et vær som er mye bedre enn frykta. Etter frokost prøver vi å fiske litt. Selv om vi ikke helt har troa, må vi så klart prøve litt før vi drar videre. Ja, da har vi fisket oss rundt vannet. Hva er det noen napp? Ingenting. Skuffet. Litt kaldt i vannet. Det er jo et eksperiment her da. Det virker kanskje som at vi er i hvert fall en monsterlig, kanskje 2. Kanskje vi må prøve å komme litt lavere. Ja. Det er jo isen gikk sikkert her forrige uke. Vi pakker ned teltet og begir oss østover mot Skarbu. Bortsett fra elvene vi må krysse, er terrenget lett å gå i. Du klarer det. Den er grei, den her. Den neste må du være litt forsiktig med, for det er mye strøm på den der siste der.
Vannene rundt Skarbu ligger litt lavere, og vi håper høydeforskjellen nok til at insektklekkingen kommet godt i gang. Det burde gjøre fisken mer bitevillig. Vi fisker oss gjennom alle vannene vi passerer uten å få fisk, helt til vi kommer til et grunt vann som vi i utgangspunktet ikke har så veldig stor tro på. Først ser vi insekter. Deretter ser vi hvor mye det vaker. På nytt håpet tent. Hei! Nydelig. Den fin. Den kjempe. Oi, oi, oi. Se da. Ikke noe sånn troféfisk, men det sånn. Har du på litt? Oi. Fin da. Ja da, en fin badfisk. Enda en? Ja, jeg fikk en akkurat nå. Det begynner å bli noen da. Så da blir det mat til slutt. Ja, deilig. For å få mange nok, så har vi til middag. Ja. Artig da. Det er en ordentlig matauk her nå. Ja. Det er liksom gått bort fra troféfisking til matauk. Og så fant vi den renna her. Det er altså innose til grunnkjønni. Full av sånne. Ja. Og vi trenger mat. Ja. Så nå er det bare å skaffe seg middag. Ja. Så det gjør vi nå. Det var litt gøy, da. Ja. Se der, ja. Ja, den er fin, da. Bra, den. Godt fornøyd med dagens fangst, setter vi oss ned for å lage lunsj. Da er det altså fiskesuppe. Og så har vi da ørretene her. Se på den. Den skal vi da putte oppi, og så blir det lunsj. Her, vet du. Å, nydelig. Se på det. Perfekt. Rett i fiskesuppa. Beinfritt, for du har filetert. Filetert, beinfritt og skinnfritt. Så her er det bare å nyte. Hva smakte det? Åh, det smakte godt. Det var ordentlig fiskesuppe. Ja. Så kjempe. God lunsj. Det er på tide å komme seg videre, og siden været skal bli dårligere i morgen, ønsker vi å komme oss helt til østsida av Grizzlykjønna i løpet av dagen. Også her er det elver som skal krysses, og snøsmeltinga gjør de større enn vi noen gang kan huske å ha sett dem. Men over kommer vi oss. Mens vi går, har vi god utsikt over landskapet rundt oss, og vi mimrer tilbake til tidligere turer vi har tatt i dette området. Fisker som ble fanget, og fisker som slapp unna. Og hvis Kjell Håkon har rett, kommer vi kanskje til å huske dagens fangst som kilofisk om noen år. På turen til Grizzlykjønna får vi oppleve noe av det rike dyrelivet her på Hardangervidda. Se her, Kjell Håkon. Først finner vi det vi tror er et kvinans-reir. Wow! Oi, oi, oi. Fløy opp nå. Vi får være forsiktige, altså. Jeg må bare gå videre. Det var dritkult, da. Ja. Se de duna. Det er noe annet enn dunjakken vår. Ja. Da skal vi bevege oss fort videre, altså. Ja. 5 egg er et relativt lite kull, så vanligvis burde de ha gode sjanser til å overleve. Men det vi finner noen 100 meter fra reiret, er en farlig nabo å ha for små andunger. Hva er det vi har funnet? Nå har vi altså funnet et fjellrevhi, og det er faktisk i bruk. Det er første gang jeg har sett. Jeg har sett masse fjellrevhi på Hardangervidda og også i fjor i Børgefjell. Aldri sett noe som ser ut som å være i bruk. Her ser vi faktisk fjær. Vi skal ikke være her mye, vi skal bare gå videre. For her bor det fjellrev. Helt fantastisk. Rødlista art. Vi traff jo en for et par dager siden, tror vi. Ja. Og her ser det jo ut som at de bor. Ja.
Så her skal vi bare rusle videre. Vi tar på ny beina fatt og kommer opp sider til Grislekjønna, der vi finner en idyllisk teltplass nede ved vannet. Vi blir sittende og se på den vakre solnedgangen. Vi er helt alene, men kjenner samtidig en sterk følelse av tilhørighet. Her har folk vandret i tusenvis av år før oss, og her kommer folk til å ferdes lenge etter at vi er borte. En ny dag gryr, og nok en gang er vi heldige med været. Vi har hørt folk skryte av fiske i Grislekjønna, og bestemmer oss for å fiske oss rundt vannet før vi drar videre, selv om det blir ei ekstra mil å gå. Klekkingen er tydeligvis godt i gang. Lufta og vannskorpa er full av insekter. Overalt ser vi ryggfinner og fisk som vaker. Nå gjelder det bare å lure deg til å bite på det vi har å tilby. Men det er som vanlig ikke så enkelt å få fisk som man håper det skal være. Klokka er 1:30. Nå har vi fisket ganske lenge. Ja, lenge siden sist kjenning med noen ting. Nå begynner jeg i hvert fall å bli tom for energi. Vi gikk hjemmefra, var det i 9-tiden. Og så tenkte vi bare skulle ta en liten tur, så tok vi ikke med mat. Nei. Og så ble det en lang tur. Ja, så det kan vi lov å lære litt av til neste gang. Ja. Men, hvis du holder den litt. Spenning, trommevilver, brrrr. Jeg har med en sånn til meg selv. Nei! Men, Ja. se da. Sånn er det, vet du, å være på tur med Øystein. Jeg har en til deg. Har du? Åh, tenk. Det er maten. Sånn 6-7 timers tur. Det er litt lite, men... Nå kommer vi oss tilbake til teltet. Jeg så litt mørkt på det, men nå får vi litt sukker. Ja. Det er gull verdt, altså. Jeg pakket lett når det er her lunsjen. Det er sånn salt i, vet du. De er litt harde, da. Og ikke noen mykere. Jeg kan spise den hvis du synes den er for hard. Ok, det går bra. Den ørlille lunsjen gjør humøret betraktelig bedre, og enda bedre skal det bli. Har du fisk på? Oi. Omsider knekt kotta her, tror jeg. Ja, skal du ha hov? Nei, den er litt. Nå gomla mygglarver her. Ja. Hanter Martin, da tok den. Skal vi se. Oi! Ja, flott. Se den da. Oi, nydelig. Har du fisk på? Ja. Oi. Her, vet du. Skal jeg... Oi. Ja, fin. Se den da. Åh, så bra. Se den da. Nei, så flott. Første kastet på nyriggen. Og hva er nyriggen? Nei, altså jeg har jo fisket med møresilda på alle varianter. Ja. Nå gikk den på den, men jeg har rigget til med opphengsflue. Åja. Vet ikke om det har noe å si, men tok den med en gang. Aha. Kanskje han lokkes av flua eller noe, så tar han silda. Jeg vet ikke, jeg skal prøve å fiske med det videre. Yes. Første hugget. Her har jeg fisket med alt mulig annet en stund nå. Så noe spesielt var det med det. Ja. Nok en gang er det Kjell Håkon som får både mest og størst fisk. Men her deles både karameller og fiskefangst, så ingen behøver å sulte. På ny blir det fiskesuppe til lunsj, og siden vi har rikelig med fisk, kan vi tillate oss å filetere den. Da er det filetering made easy. Ja, forsøk på det. Ja. Vi har jo startet å prøve å filetere de også litt de små her, men det går an å filetere sånne små. Hvis du har litt flere av de, og det er jo litt dumt å spise disse beina, så det første man gjør da, man gjør det enkelt, du skjærer ned ørebenet, og ørebenet går her. Da har man snitt ned her, ned til ryggraden. Så snur man kniven,
Og så flekker man langs ryggraden. Den får her. Den står sånn. Og voilà. Å, se så flott! Samme side, samme prosess. Ned til ørebeinet. Snu rundt. Følge ryggen. Voilà. Vil man ha skinn og beinfri, som man jo av og til vil ha, da ligger det så ribbeina her. De tar man kniven langs med sånn. Litt snitt her sånn. Og så skjærer man hardt ned her. Det går litt til spille her, men man har jo fisket mange fisker, så det går bra. Den kaster man. Og så tar man skinnet, starter fra halesiden, skjærer ned til skinnet, legger kniven. Trekker av skinnet. Voilà. En stykk sushi-kvalitet, Hardangervidda, ørret. Oi, oi, oi. Den kan brukes til å stekes. Den kan, vi har tenkt å ha den i suppe. Ja. Fiskesuppe, bare koke den. Ja. Men den kan også stekes og gjøres mye godt med. Helt økologisk. Den kommer rett fra naturen. Ja. Svømte glad, lykkelig her rundt i vannet her for en liten time siden. Ja. Ferskere får du ikke. Se på den fargen da. Og nå gleder jeg meg til fiskesuppe. Ja, det blir bra det der. Ja. Etter den lange formiddagsturen smaker fiskesuppe med nyfiska ørret fantastisk. Når måltidet er fortært, begynner vi på dagens siste etappe ned til Juvsjøen. Klokka blir 8 før vi slår opp teltet ved sørenden av sjøen. Vi er glad i å utforske nytt terreng, så vi forter oss opp til vestle Juvsjøslega for å prøve fiske der før sola går ned. Området er vakkert, men fiske er ingen stor suksess. På vei tilbake til teltet får Kjell Håkon likevel en trøstefisk, og øker dermed ledelsen i fiskekonkurransen ytterligere. Jeg må ha håp. Du må ha... Oi, ja. Gratulerer. Takk. Det var deilig. Ja. Det var fin den. Ja. Nydelig. Hva fikk du den på da? Spesialen, kobber og rød. Ja. Gode, gamle klassikeren. Ja. Så hva har vi lært etter 4 dager med vårfiske på Hardangervidda? Vi setter oss i solnedgangen og oppsummerer. Litt mindre fisk enn vi kanskje hadde håpet. Ja, men vi klarte å finne de. Vi måtte lete litt. Når det er tidlig på året, så vi leta i der vi trodde det var litt varmere vann. Fant litt klekking av fjærmygg. Ja. Og jakta på ørreten som var der, og det var bra. Ja. Ikke- Og i inn- og utos av elvene fant vi en del fisk. Ja, og grunne viker. Ja. Hvis vi skal opp igjen på Hardangervidda for å fiske, så gjør vi antageligvis det litt senere på året. Litt varmere vann, litt mer insekter, så er det nok litt mer fart i fisken også. Ok, skal vi rigge telt? Vi må ta ned telt. Ta ned telt. Siste gang. Siste gang nå. For oss. På vei ned til Mogen går vi gjennom det flotte Hellejuvberget. Og praten, den handler om det vanlige. Faen, du fikk mer fisk og større fisk enn meg denne gangen. Jeg tenkte jeg skulle spørre deg om det, fordi vi glemte å snakke om det. Du vet, jeg må ha noe å strekke meg etter. Jeg må ha noe å drømme om. Ja, Tar du frem med det? Hvis jeg plutselig vinner, så dør du. da har jeg ingenting å gjøre. Det er godt. Jeg er glad jeg kan gi deg det. Ja, Jeg kan fortsette å slå deg i fisking. ja. Ja. Det setter jeg pris på. Hva synes du om redigeringen av filmen din, forresten? Er du fornøyd med det? Det resultatet som alle nå har sett? Ja,
Nei, vi er veldig takknemlige for at dere gidder å se det, og alle hyggelige tilbakemeldinger. Fryktelig kjekt å lage film når alle er så positive. Jepp. Yes, Takk for nå. takk for nå.